Rett fra møte med FHI om smittesporing av apekopper. I går ble det kjent at en person som oppholdt seg i Oslo mellom 6. og 10. mai har fått påvist apekopper etter at personen forlot Norge. Vi har kartlagt hvor vedkommende har bodd og litt mer, som vi har kontroll på, og der er det ikke noen virkelig nære nærkontakter. Dette er de indirekte nærkontakter som vi har. Og så jobber vi med da myndighetene i landet der vedkommende bor for å gjøre den mer detaljerte smittesporingen. Flere såkalte indirekte nærkontakter har blitt kontaktet og bedt om å følge med på symptomer. Han er ikke bekymret for at dette skal føre til et større utbrudd av apekopper i Norge. Dette er ikke covid. Det er ikke smitterikke på samme måte som hvis det hadde vært et julebord, så hadde det ikke vært farlig å være på samme sted som vedkommende, for du skal være tett på, og du skal helst være tett på disse blemmene da, som er på huden, og de skal sprekke, og så er det væsken inni der som smitter. Det første tilfellet i Europa ble oppdaget i Storbritannia 7. mai i år. Siden har det vært bekreftet rundt 80 tilfeller i flere land. Professor i immunologi Anne Spurkeland sier det er mulig at ett smittetilfelle kan stå bak flere av utbruddene. Ja, jeg mener at det er potensielt mulig at en eneste person kan forårsake denne smitten, forutsatt at vedkommende har vært i kontakt med noen som bringer det videre, eller selv har brakt det videre til miljøer hvor man er tett på hverandre.